VIVA-appen skal benyttes av lærerstudenter til å gjøre videoopptak av undervisningen sin når de i praksis. I tillegg så kan masterstudenter bruke appen til å gjøre video- og lydopptak når de samler inn data i sin masteroppgave. ILS har utviklet VIVA-appen fordi vi vet at det ligger et veldig stort læringspotensial for studentene våre i å se seg selv undervise på film. På grunn av personvernhensyn kan ikke vanlig opptak på mobilen brukes til å filme elever i klasserommet. Appen utviklet i henhold til GDPR, som personvernreglene til EU, og datamaterialet derfor lagret sikkert og følger etiske retningslinjer. For å kunne gjøre videoopptak til bruk i undervisningssammenheng eller til forskning, så må de som med på videoopptaket samtykke til å bli filmet. VIVA-appen koblet til en digital samtykkeportal. Og da blir det synlig i appen hvilke elever i den aktuelle klassen som har samtykket til å bli filmet. Appen brukervennlig og lett tilgjengelig for studentene våre, og det enkelt å redigere og kategorisere opptakene i selve appen. Det største læringspotensialet ligger i muligheten disse praksisvideoene gir for å koble teori og praksis. Vi ser for oss at disse videoene benyttes i ulike undervisningssituasjoner på campus, hvor for eksempel studentene og lærere gir tilbakemelding på videoklipp som studentene selv har valgt ut fra egen undervisning. VIVA-appen vil også gi forskere et unikt innblikk i studentenes hverdag i praksisperioden.